En riktig god morgen og velkommen tilbake til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen fredag den 31. mai. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, her sammen med aksjekommentator Karl Johan Molnes, direkte fra Smestaddammen i Oslo. Etter hvert så får vi også inn konsernsjefen i Argeo, Ton Krantz, der vi skal gå gjennom både kvartalstall og planene fremover. Men først en liten oppsummering av nyhetsbildet det siste døgnet. Oslo Børs endte gårsdagen opp 0,3% etter å ha startet dagen i minus. I dag venter noen analytiker Roger Berntsen at hovedindeksen vil starte handelsdagen svagt ned. På Wall Street var det også rødt i går blant de tre toneangivende indeksene, der Nasdaq ledet an nedgangen med et fall på rett over 1%. Nedgangen til teknologiindeksen kom hånd i hånd med at Salesforce fant rundt 20% etter deres kvartalspresentasjon som kom onsdag kveld. Selv om inntektene i første kvartal økte med 11% til 9,13 milliarder dollar sammenlignet med fjoråret, var det første gang siden 2006 at Salesforce ikke innfridde analytikernes forventninger, ifølge CNBC. Nedgangen på Wall Street har derimot ikke smittet over på de største børsene i Asia og Stillehavsområdet, der det er en bred oppgang fredag morgen. Oljeprisen har snudd til svagt pluss i løpet av morgentimene, og et fat nordsjøolje handles nå til $81.93. I går etter børsstengning slapp Havila Kystruten tall for første kvartal, som viste et resultat før skatt på minus 358 millioner kroner mot minus 203 millioner samme periode i 2023. Tapet kommer etter at store og kostbare lån sendte Havila Kystruten på minussiden med vel 900 millioner kroner i fjor. Finanskostnadene belastet regnskapet med 546 millioner kroner. I går ble det også kjent at juryen i den såkalte hysjpengesaken har kjent tidligere president Donald Trump skyldig i brudd på regnskapsloven på alle 34 tiltalepunkter. Straffutmålingen i saken kommer 11. juli, bare dager før Trump formelt velges som republikanernes kandidat. Integrated Wind Solutions kom med tall tidligere i dag som viste at de omsatte for 5,4 millioner euro eller 61,7 millioner kroner i første kvartal. Det er en nedgang på 16% fra fjerde kvartal 2023 og ned 7% sammenlignet med første kvartal i fjor. Ellers så ser investorer frem til dagens makrotall fra USA, der den såkalte kjerne-PCE, Federal Reserves foretrukne inflasjonsmål, vil bli sluppet. Konsensus peker ifølge Trading Economics mot 2,7% prisvekst på årsbasis i april, noe som i så fall vil være ned fra 2,8% i mars. Veksten på månedsbasis er ventet uendret på 0,3%. Ja, Karl Johan, da tenker vi bare hoppe rett i det. Trump? Ja, skal vi ta Trump først? Ta Trump først, okay. Gjør det. Ja. Nei, der, han ble jo kjent skyldig på 34 punkter av 34, og det vil kom en dom da den 11. juli. Og det er jo da bare noen få dager før The Republican National Convention i Milwaukee, Wisconsin, skal stemme han inn da 15. til 18. juli som partiets kandidat. Og strafferammen er inntil 4 år. Mest sannsynlig skal han ikke i fengsel, men det kan bli en kombinasjon av betinget dom, det kan være fotlenke, og enhver annen som hadde oppført seg sånn som Trump har gjort i denne rettssaken, ville ha blitt kastet i fengsel under rettssaken. Så han har, det har brukt ekstra lang tid, så han har fått en de har brukt veldig lang tid, og alle har fått lov til å bruke lang tid til å fremføre begge sider av saken. Det andre viktige datoen her er jo at han skal jo debattere mot Biden 22. juni, det er jo før dommen blir fastlagt, det er en CNN-debatt. Og så har demokraterne sin konvensjon i det som vel er fellesferien i USA, 19. til 22. august, det er de to siste ukene i august, det er fellesferien i USA, det er det Chicago Conference, og 10. september er det ny TV-debatt i USA mellom Trump og Biden, og det er jo da en uke etter alle kommer tilbake fra ferie, Labor Day er 2. september da, og Election Day er jo 5. november, så det er det kommer til å bli en het sommer, det har vi jo sagt, og dette her heter jo det mer opp, og det er mange sider ved saken her, han har ikke blitt dømt før, så det er ikke noen grunn til at han skal gå rett i fengsel, og det løser jo det viktigste problemet, og alt det andre er jo en kombinasjon da av prøvetid og fotlenke, og inntil 4 år da. Og
Det er det som er hovedkonklusjonen. Selvsagt han vil prøve å anke dette her, men det vil ikke føre fram. Så dommen kommer 11. juli, bare noen få dager før han skal gå på scenen i Milwaukee, Wisconsin. Men selv om han er kjent skyldig, det er ikke nok til å slå han ut av dette kandidaturet? Nei, han kommer til å... Slåss til siste stund? Ja, nei, han kommer til å stille som president. Men det er klart, det republikanske partiet er jo partiet for lov og rett, og det er nok mange som... I og med at dommen kommer bare noen få dager før de skal stemme han inn, da, så er det nok, selv om mange av de har gullfiskehukommelse, så det blir nok ikke så lett for partiet dette her. Så det er ikke tilfeldig at de har valgt den datoen for dommen. Så dette her er sirkus. Men det skjer jo andre ting som er viktige. Altså USA, Joe Biden har jo nå tillatt USA å angripe russiske styrker som driver og hagler bomber ned mot Kharkov, som er en grenseby som ligger bare 8 timers kjøring fra Moskva. Så det har jo også kommet nå de siste dagene og siste døgnene, og Ukraina driver og presisjonsbomber også Krimhalvøya. Så jeg tror det på den fronten så vil jo også Putins venner i Trumps venner i Russland lure på hva som skjer her, fordi at dette hadde ikke det regnet med, men det ser ut til at nå blir det mye NATO-våpen inn også mot russiske mål i Russland. Skal vende snuta litt fra politikken til markedet her, så vi også Dell. De kom jo også med tall i går kveld, og de hadde en omsetning på 22,24 milliarder dollar mot ventet 21,64, og resultat per aksje kom inn på 1,27 dollar mot ventet 1,26, og de slo jo estimatene fra analytikerne ganske greit i går. Ja, jeg er ikke sikker på det hvis du ser på bruttoprofitten her da, 4,8 milliarder mot i fjor samme tid på 5 milliarder, og det er jo sånn med de sa i selskapet at man sitter og ser på detaljene og lurer på hva som skjer da, og på konferenskålen så en av de beste analytikerne i USA, Tony Sakyunagi, han stilte jo spørsmålet om jeg ser at dere har lagt i 1,7 milliard dollar i AI-server i salg her, og operating profit var flat, så betyr det at operating profit for AI-serverne var i effekt null. Så altså, de ikke tjente noe penger på det ekstra salget. Det er null i profit. Og bare på den kommentaren så falt aksjen med 18%. Da. Først så falt den 5%, for tallen kom før børs, var ferdig, og så falt den 18% til. Og market capen har altså gått ned fra 120 milliarder til 100 milliarder. Dell er jo kjent som selskapet som var veldig tidlig ute med at folk kunne få lov til å designe sin egen lille PC. Jeg gikk jo selv i den fella og satt og designet på nett og følte meg veldig lykkelig og kjøpte meg en laptop til $5,000 så jeg kunne spille store filmer når jeg var ute og fløy og sånn. Det ble jo gjort trull rundt, vet du. Dude, you're getting a Dell. Det var jo liksom motto. Men nå er det servere, og jeg ser jo at Michael Dell, hans største aksjonær, har jo ingen skam. Han har jo solgt 10% av aksjene sine rett før dette her. Altså han, det er jo litt sånn egne regler for både toppledere og politikere i USA når det gjelder salg av aksjer. Jeg forstår ikke hvordan dette her er lov, egentlig. Så det er mange spørsmål. Men det er som de fleste av i selskapene. Det er bare ett selskap som tjener penger. Det er Nvidia, og uansett hvor mye skryt mann med skinnjakka deler ut til alle de andre, så det er bare en mann i gjengen som kan gå rundt med skinnjakka og være kul. Alle andre må, hvis de prøver å kopiere det, så faller det på flat jord. Så det er for sent, liksom. Han stikker av malt, og selv Nvidia var jo ned med 4% i går. Og hvis du ser på year to date på hvilket tema som går bra, da. Modern defense opp 19%, nuclear opp 19%, water opp 11%, decentralized energy. Altså AI er nå nede på 8. plass, da, ut av poengplass i et olympisk år. Og du er snart slått av plant-based food. Da står ikke det så bra til. Og dette er før aksjene begynner å falle. I går kjørte vi en headline. Kjøpte aksjer før AI-aksjekrekket. Det var UiPath, en av de største aksjene i ARK-fondet. Katie Wood, hun har ikke vært noe særlig god etter at han Bill Wang var arrestert. Var sikkert der. De går i samme kirke. Hun har sikkert fått aksjetipsene fra han og Tiger-gjengen. Men det spiller over. Så de som sitter med ARK-aksjer, de må selge, komme seg ut av det, fordi at det er bare fantasi i alle disse her aksjene sitter i. Altså, kjøp en aksje som er femte største i fondet ditt, så faller med 40% på 2 dager. Dette her er ikke noen skikkelig prosess. Det er ikke sånn man skal investere. Det er verre enn å gå og spille på de dårligste hestene på travbanen. Liksom. Det er ikke noen systematikk i det.
Men venter du flere skuffelser innenfor dette AI-segmentet nå videre? For at nå er det jo, dette er jo bare et eksempel på hvordan Dell kan dra med seg. Ja, alle disse her kommer jo til å sprekke, for de er jo luftet opp på ingenting. Det er superprofitten i hele bransjen går til ett selskap, det er Nvidia. Og med elbiler så var det mye enklere, for da kunne liksom du se selskapene sprakk etter rett, og så til slutt så kom kineserne og tok over. Men det er ikke det som skjer her. Og selv halvledere da er jo under nå, det er bare opp med 8% halvledersektoren, og nede på nivå med hydrogen for hva som er opp. Så hydrogen er jo en upopulær sektor som er på vei opp, mens halvledere da er bare opp med 8% hittil i år. Og de er på vei ned da, så det gjelder da ikke gjøre en klassiske feil som alle private investorer gjør, og det er å sitte hele veien ned. Fordi de største hedgefondene, de selger lynraske med å komme seg ut. Og hvis du har lyst til å sitte igjen og holde begge endene for alle de andre, så kan du godt gjøre det. Men du blir ikke helt av den grunnen. Altså, du kan tape masse penger på det. Dette er fullstendig hypet, og som Robert Ness sier, er det dette vi skal bruke kraftoverskuddet vårt til? Leke oss med kunstig intelligens? Nei, det skal vi ikke. Nå må vi være litt lure her. Investorene må trå varsomt innenfor AI-segmentet videre, altså. Nei, det er when in doubt, palms out, sell. Takk, vi setter. Tenker, da skal vi gå videre, Karl Johan. Vi er straks tilbake med konsernsjefen i Argeo etter dette. Er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da mener vi at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og ja, det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var kanskje på tide. Det var litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant. Da er handelsdagen i gang, og Oslo Børs starter faktisk med en oppgang på 0,5%. Og med det så tar vi godt imot konsernsjefen i Argeo, Trond Kranz. Velkommen til oss. Takk, takk. Hyggelig å være her igjen. Yes. Dere leverte kvartalstallene for første kvartal for en uke siden, er det jo nå. Mm. Og der var det jo vel for så vidt ganske positive tall. Vi snakket litt om det i sted. Første gang mens dere er på børs, at dere får sorte tall i løpet av hele kvartalet. Ja. Back in black. Back in black. Kan du fortelle litt om hva som har forårsaket at det endelig har gått i positiv retning? Ja, altså, de første to årene har jo vært teknologibygging, operasjonell sammensetning. Det er jo det vi har drevet med. Når vi gikk på Euronix Growth, så var vi 6 ansatte. Vi hadde en plan, og det var der vi startet. Og siden den gangen så har vi har bygget den teknologien som vi sa vi skulle gjøre, designet den, patentert den og gjort den kommersiell. Og da har vi startet med å levere den til store kunder verden over. Så vi er jo nå tilgjengelige å jobbe for kunder både i Vest-Afrika, Sør-Amerika, Asia-Pacific. Så det betyr jo det at vi har på en måte gått fra å være et selskap under bygging til et selskap som er i operasjonell drift. Og ellers utover nå så er det jo en multiplikasjon i forhold til vekst. Så det er jo det vi jobber med nå. Og det er klart at med den verdiskapningen som vi gir våre kunder, så er vi da blitt et attraktivt selskap. Og det ser vi jo også fra backloggen vår nå, som er på, jeg vet ikke, vi er vel 1600-1700% opp fra samme kvartal i fjor. Bare for ordens skyld, så fikk du jo en omsetning på 9,5 millioner dollar, stemmer ikke det? Og så driftsresultatet før av- og nedskrivning, altså EBITDA. 2,9 millioner dollar bunnlinjen på 2 millioner. Riktig. Denne lønnsomheten som dere nå har fått inn i selskapet, er det en trend dere venter kommer til å fortsette nå fremover? Ja, og så er det viktig å huske på at første kvartal kun ett av våre skip var i drift. Så Argeo Venture, som var det skipet vi kjøpte fra Shearwater, som vi bygget om i vinter og gikk på kontrakt for total, startet først 8. april, så i begynnelsen av andre kvartal. Så det betyr jo selvfølgelig at med to spreads, som vi sier, altså skip, subsea-utstyr og teknologien vår da, i drift, så vil jo da både
revenue og EBITDA øker betydelig utover. Estimaten her er jo for 180 millioner kroner i inntekt i andre kvartal og 234 i tredje kvartal. Er det rimelig? Det er bare to analytikere som følger dette her? Nei, så Clarksons og Pareto og Sparbank 1 Markets. Så er det tre stykker nå. Dette høres rimelig ut i tallene jeg nevnte nå til. Sånn. Ja, altså, jeg kommer ikke til å sitte her og guide på andre kvartal, men det som kanskje er den viktigste driveren her, det er å se på kontraktene som vi har. Ageo Venture, vi har jo fått en kontrakt på over 400 millioner på 9 måneder for Total Energies, et av verdens største oljeselskap. Så det er jo selvfølgelig et resultat av at hva vi leverer er ettertraktet. Og så har vi da god performance på Ageo Searcher også. Og dette betyr jo her at vi jobber nå med videre vekst, selvfølgelig. Og det har vi konkrete planer på. Vi jobber med på en designportefølje av 3-4 skip, som vi ser på. Vi har tilbud på gode finansieringsordninger, lånebasert, pluss noen strukturer da på eiersiden som også er interessant å se på. Så, men det vil vi komme på. Hvem er det dere konkurrerer med? Det er jo et subsea-selskap, men det har jo konkurranse med Subsea 7, som er et stort subsea-selskap. Så har du de mest avanserte offshore-support-selskapene, er jo nesten også som subsea-skip. Men når dere vinner et oppdrag, da, hvem er det dere konkurrerer med? Er det subsea-selskaper, eller er det offshore-support-selskaper? Nei, det er hovedsakelig subsea. Okay. Så du kan si at vi er jo et subsea-selskap, men med en uniqueness. Så vi har ikke bare utstyr, vi har egen teknologi som er blitt faktisk en game changer i markedet. Men typiske selskaper er jo Fugro, for eksempel. En del amerikanske mindre selskaper. Noen større også. Men det vi ser er at vi har klart å konvertere alle tenderne som vi har vært i konkurranse med andre selskaper. 100%. Så vi har en veldig, veldig høy vinnrate. Og dette er jo mye drevet av den teknologien som vi har som vår uniqueness factor. Så hvilke vanndybder er dere unike på, vil du si? Jeg vil si at det viktigste markedet for oss er jo dypvannsmarkedet. Det vil si fra 1000 meter ned til 6000 meter indiske hav nå, så driver vi og kartlegger mineralforekomster for det indiske stat, helt ned på 5500 meters dybde. Med en unik løsning som igjen er sensordrevet av det vi utvikler. Så vi klarer å påvise potensielle mineralforekomster da, som er unikt. Olje og gass er klart at fra 1000 til 3000 meter, 3500 meter. Namibia, hvor vi er nå, jobber totalt på Venusfeltet. Det er jo et felt som ligger fra 3 til 3500 meter. Brasil, typisk det samme. Sør-Amerika, Trinidad og Tobago, Woodside, som vi nå jobber for. Så jeg vil si at det er mye viktigere marked for oss, og hvor vi har en unik løsning, i stedet for eksempel Nordsjøen, da, som er relativt grunt og ganske homogent. Hvor mange skip venter dere å ha i drift ved slutten av året? Nå jobber vi med et hva vi kaller et temporær spread, som er prosjektbasert, charterbasert. Og så jobber vi med et fixed spread til. Når vi kan ha det i drift, tør jeg ikke si enda, men vi jobber med konkrete planer på det. Får vi det til, så har vi 3 skip i drift i år, men det kan bli første kvartal neste år også. Så jobber vi på videre utvikling i tillegg til det. Så det er litt sånn, vi må ta utviklingen i forhold til business og aktiviteter. Da. Men dette er jo et marked som går voldsomt nå, og vil fortsette med det over de neste årene. Snakker om utvikling. Dere har vært på Euronext Growth i 3 år, stemmer ikke det? Slik jeg forstod det, så sikter dere nå på å gå på hovedlisten på Oslo Børs det er korrekt. I høst? Ja. Hva er det som står bak denne ambisjonen? Så for det første så er vi jo nå, som jeg sa, bygget ferdig. Sånn vi er et operasjonelt selskap, vi tjener penger, vi har begynt å få betydelig omsetning.
Og det er klart at vi da ønsker å bli mer attraktive for større profesjonelle aktører i børsmarkedet. Og det betyr igjen at hovedlisten er det naturlige neste steg for oss. Så det har vi, så startet vi faktisk med allerede i oktober i fjor, med å begynne å konvertere alt av våre regnskaper til IFRS. Så har vi generalforsamling 6. juni, og en av de tingene der er å ta opp dette med videre aktiviteter frem mot en eventuell opplisting på hovedlisten. Så det er klart at da er vi jo mer attraktive for større profesjonelle fond, investorer og så videre, som passer mer til selskapet og selskaps videreutvikling. Du nevnte jo Fugro tidligere. Det er jo et seismikkselskap. Dere har fått et fartøy fra Shearwater, som også er et seismikkselskap. Har dere større nytte av noen av skipene som ligger i Shearwater-flåten enn det Shearwater selv har på seismikk, at dere kan bruke det til leting av mineraler andre steder, at ved den softwaren her, at det skaper større verdi med det stålet enn det Shearwater gjør? Ja, altså, nå skal ikke jeg blande meg inn i Shearwater sine planer, da er det bedre å ringe Irene. Men det er klart at de har jo en stor utvikling i sin aktivitet, og kanskje trenger større skip for de aktivitetene. Og da er det kanskje noen av de skipene som kan være mer aktuelle for oss. Så det er jo subsea-markedet vi driver, ikke sant? Vi driver med, hvis du tenker exploration and production, hvor seismikk var exploration, så er vi i production. Så vi jobber i denne 35 år lifespan, fra et felt kommer i letefase til produksjon og inspeksjon. Så det vi gjør da med disse skipene og utstyret vårt, er å inspisere infrastrukturen som ligger på havbunnen. Eksempel på det var jo liksom prosjektet Forskjell i Nigeria, hvor vi kartla og inspiserte hele oljefeltet for de. Så de skipene det skipet som vi kjøpte fra Shearwater har fungert utrolig bra. Så det er en veldig god fit for hva vi driver med. Jeg leste også at man finner dere i Namibia. Ja. Hvorfor er dette et stort marked for dere? Så Namibia er jo et veldig, veldig spennende område i Vest-Afrika. Man sier at det er liksom Vest-Afrikas Guyana. Store funnforekomster, veldig stor hitrate, altså det får lette resultater. Store aktører som er der, Total, Chevron, Exxon, Shell og så videre. Så det er et veldig, veldig interessant marked, hvor vi er der med perfect timing, med alt utstyret som vi trenger. Så vi forventer jo det at vi kommer til å fortsette å jobbe i Namibia over tid. Jeg ser at dere har hentet penger i to omganger. Først var det en emisjon på 250 millioner kroner i oktober, og så i mars var det nye 50 millioner. Korrekt. Kommer dere til å hente mer penger før dere eventuelt går på hovedlisten? Vi har ingen planer om å hente mer penger nå, men det er klart at vi som ledelse og styre i selskapet vil jo ta de beste beslutningene for selskapet fremover. Men akkurat slik vi er rigget nå, så er det ingen planer om det. Må jo stille også spørsmål, for nå som det er mye som skjer fremover, men det må fortsatt legge ut, hvorfor skal investorer kjøpe Argeo-aksjen? Ja, det er et godt spørsmål. Det er jo mange aksjer vi kjøper, men jeg tror at vi har bevist vår historie. Vi gikk vel i markedet med noen estimater tilbake i tid, og året i år begynner å se veldig, veldig bra ut. Og det er klart at vi er kanskje litt undervurderte aksjer på Euronext. Så det er klart at det blir interessant for investorer som er i selskapet med videreutvikling og hva vi kan få til i årene som kommer. Så vi personlig mener jeg at vi er et attraktivt selskap over tid og leverer gode resultater. Hvordan er gjeldssituasjonen? Nei, vi er vel relativt greit balansert. Jeg vil ikke si at vi er ikke for belastet med gjeld. Ikke i forhold til hva vi gjør og egenkapitalsiden og så videre. Så foreløpig så ser det greit ut.
Hva tenker du, Karl-Johan? Nei, det har ikke noe mer å stille spørsmål. Det er jo alltid spennende med nye selskaper, og man må jo liksom få se hvordan det går før at man kan si noe mer. Det er jo tidlig, dette her. Ja, altså det som vi sa, at det er jo... vi startet med en historie, så har vi bygget over tid, operasjonalisert selskapet, og så leverer vi nå. Og nå er det jo videre aktiviteter fremover, som er en multiplikasjon av hva vi har bygget. Men det er klart at hvis du ser på peer-grupper på offshore, da, det er ikke så mange selskaper som henter kontrakter på de nivåene som vi gjør, selv blant de veldig, veldig store. Da får vi si noe annet enn lykke til til Trond Kranz, konsernsjef i Argeo. Så er vi straks tilbake etter en kort pause. Mange takk. Man håper at ting skal komme tilbake igjen, og det kan ta 20 år. Så be careful out there. Roger er jo min AI. Han er din AI. Det er en trekant her som må spille sammen. Økt verdiskaping. Nei, utgangspunktet er jo at vi har et oppdrag. Jeg tror ikke vi skal lene 2024 på at Norges Bank leverer så mange rentekutt. Vi får refinansiert det på en fornuftig måte. Det er ingen som klager, ingen som bråker. Så har vi da en mulig ganske bred stigende trend. Vanlige folk, det vil si flertallet av vanlige. Hva er vanlige folk? Det er flertallet. Stiller du opp på børsmålen hvis jeg blir erstattet av en AI, Karl-Johan? Det er så lurt. Nei. 500 milliarder. Det gjør det, og det kan være hyggelig å ha med seg. Men det er jo ikke ett land i verden som har sin velstand og velferd basert på at vi har et fond. Jeg tror vi må begynne å runde av, Bjørn, men da passer det godt. Passer det godt å spørre hvilke hårete mål har du for årene som kommer? Så det heter jo da when in doubt, palms out, sell. Så det er bare å selge. Før vi runder av dagens sending, vil vi bare minne om dagens utgave av Finansavisen, der du blant annet kan lese om Kjetil Bøhn, tidligere Quantafuel-sjef, som er tilbake i manesjen. Nå jakter han 3,5 milliarder kroner til hydrogensatsingen Gen 2 Energy. Du kan også lese om det voldsomme tilbudsrushet på boligmarkedet i Oslo etter at boligprisene har steget med 6,7% så langt i år. Mer om dette og mye, mye mer kan du få på fa.no, der hvor du også vil få siste nytt fortløpende gjennom hele dagen. Husk å få med dere økonominyhetene i ettermiddag 13.30 denne gangen, ellers så får dere ha en riktig god dag videre, og etter hvert en god helg. Takk for nå.